Hei, jeg heter Emanuel. I dag skal vi lage knekkebrød. Det er gøy, enkelt og kjempelett. Nå skal vi lage en klassiker, nemlig grov knekkebrød. Vi blander vettmel, sambaltrugrov, salt, solsikke, sesamfrø, linfrø, havregryn og vann godt sammen til en deig. Så deler vi opp i jevne porsjoner. Når du er ferdig å rulle, er det viktig å dekke over med plastfolie før du setter deg inn i kjøleskapet. Ta på mel, rull ut og sett inn i ovnen. Et voilà! Bon appétit!